Høyre gjennomførte en ganske grundig arbeid for 2 år siden med sin alternative helsepolitikk, med grundige høringer og mye kontakt utad i fagmiljøene. En av de tingene vi opplevde var å få tilbakemeldinger som var veldig klare og tydelige fra fastlegen i Norge, om hvor betydningsfull avtalespesialistene var når de skulle videresende sine pasienter. De opplevde rask tilbakemelding, der også kø ved enkelte selvfølgelig, men rask tilbakemelding, god dialog, de følte det ble fulgt opp, de visste at når de tok kontakt den veien, så fungerte det mye bedre enn for eksempel når de tok kontakt med sykehusene. Men vi fikk også følgende varsko. Svært få av helseforetakene hadde i sine langtidsplaner frem mot 2020 i det hele tatt problematisert eller tatt opp eller sett på utviklingen av avtalespesialistene. Vi trakk da den veldig klare konklusjonen at her det noe feil, for selv om sørge-for-ansvaret har ligget i helseforetakene, de regionale helseforetakene, så det ikke et sørge-for-ansvar de har tatt på. De har tatt på ansvar, eller de har tatt alvorlig. De har ikke tenkt igjennom hvordan avtalespesialistenes rolle skal være i det videre helsesystemet. Det et alvorlig tankekors når så mye makt lagt til de regionale helseforetakene. Det også et alvorlig tankekors fordi jeg mener at avtalespesialistene, og det hørte jeg også at statsråden var opptatt av, at avtalespesialistene passer egentlig inn i den nye måten å tenke helsepolitikk på. Mer av behandlingen utenfor sykehusene, nærmere folk, og jeg garantert sikker på at det enklere med avtalespesialister å få frem avtaler hvor de også kan bevege seg noe, enn det for øyeblikket ser ut til å være med en del sykehusleger. Det burde altså vært et funn å satse systematisk på å utvikle avtalespesialistfunksjonene fremover. Derfor ser vi også at helt uavhengig av samhandlingsreformen så det dukket opp såkalte nesten helsehus i privat regi, i den formen av at fastleger, avtalespesialister har funnet, samlokalisert seg og får et godt faglig miljø rundt omkring i mange kommuner. De klarer å få til mye av det som man ønsker å få til også i en kommunal regi. Derfor det viktig at de regionale helseforetakene har en plan for hvordan de utvikler og hvordan de øker antallet avtalehjemler. Og dette tar jo sin tid. For mange av de som avtalespesialister, det de mest erfarne. De som har vært med lengst. De som virkelig kan fagfeltet sitt. Du tar ikke en nyutdannet lege og gjør til avtalespesialist. Nei, det ofte en som har lang praksis fra sykehuset, og så går ut og går inn i den typen jobb. Derfor trenger vi altså planmessig å tenke igjennom hvordan dette skal skje. Og jeg mener, og Høyre mener altså, at det et behov for sannsynligvis i løpet av de neste 10 årene å øke antallet hjemler med mellom 20–30%, også for å få inn en del nye spesialiteter, hvor befolkningsgrunnlaget for oppfølging vokser mye, hvor altså det man har av avtalespesialisthjemler i dag, ikke nødvendigvis treffer de gruppene som mest voksne. Bare ta en ting med seg, psykiatrien, som det et stort behov for å få et bedre tilbud, også utenom institusjonsbehandlingen. Det altså kjernen i et desentralisert tilbud som kan ligge innenfor dette med avtalespesialister. Så jo det sånn at når vi sier at bukken til havresekken, så det jo fordi at sånn som de regionale helseforetakene organisert uten et skille mellom utøver og de som finansierer, uten et skille mellom bestiller- og utførermodellene, så har det en tendens til å bli at eget husproblem blir større enn det store systemtankegangen. Og det ser vi på sykehusforetak etter sykehusforetak, at det ofte blir dominerende. Det ikke så rart, fordi at man ofte blir seg selv nærmest, og sånn det også i helsevesenet. Men jeg ser ingen grunn til at ikke avtalespesialister kan følge opp pårørende. Jeg ser ingen grunn til at ikke avtalespesialister kan gjøre mer enn det de gjør i dag, og gjøre mye av det arbeidet som i dag foregår på poliklinisk behandling på et sykehus. Det som viktig, å sørge for at vi får et kvalitetsoppfølging av det arbeidet som skjer, at vi utvikler ordninger med avtalespesialister, og at vi sørger for at den brer seg om i en større del av samfunnet. For det fortsatt sånn at det en geografisk konsentrasjon som gjør at dette virkemidlet ikke like lett å dra ty til i alle deler av landet. Og sist ikke minst har jeg lyst til å si, det også et behov for å gå gjennom takstsystemet
til andre som jobber i tilknytning til avtalespesialistene, og se om vi kan finne takster for noen av de for eksempel spesialiserte sykepleierfunksjonene som skjer der. Av og til sender vi pasienter til de mest og best utdannede, selv om det de egentlig trenger er andre tiltak, fordi det ikke finnes takstsystem for det.